Ifølge Norsk kundebarometer 2015 var Chess de mest fornøyde mobilkundene i Norge. Det er kanskje fordi Chess-kunder kan surfe og streame mer på pengene. Megabit hver sekund på mobilen. Opplev prisforskjellen og bli en av oss i dag. Chess. Lave priser, mer fart. Opplevd hastighet vil variere med dekning og annet. Les mer på chess.no/hastighet. Nå er det pølsefest hos Kjell 7-Eleven. Du får alle pølsene våre bare 25 kroner per stykk. Bare 25 kroner per stykk. Pølsene kommer fra pølsemakeren Leif Vidar. All you need is pølse for 25 kroner. Hilsen Kjell 7-Eleven. Vet du hva? De er 4, men jeg elsker dem alle sammen. Jeg kan alltid stole på nummer 1. Nummer 2 tilpasser seg perfekt for meg, og nummer 3 og 4 gjør det så mykt. Jeg elsker virkelig min shaver fra Bic med 4 bevegelige flater. Veldig så lei bella til kvinner og Big Flex for Stockholm til menn for en nær og myk parvering. Du finner din Big Shaver i nærmeste butikk. Big, more for your money, always. Det er ikke lett å velge ny mobil. Ja, det går bra. Du får god hjelp her i Telenor-butikken, vet du. Vil du prøve et nytt operativsystem, eller? Nei, jeg liker Android. Og du har stor skjerm. Ja. Superkjapt, Ja. knallbra kamera. Ja, selvfølgelig. Den her er perfekt. Så bra, da tar jeg den. Vil du ha alt fiks ferdig her nå, eller? Fiks ferdig? Ja, alt det gamle innholdet inn på den nye, pluss klare e-post og alt dere trenger. Ja, just det der gikk jo kjempegreit, da. Liker du også å kjøpe mobil og nettbrett fra noen som skjønner deg? Ta turen innom Telenor-butikken. Det lønner seg alltid. Sliter du, eller er du pårørende til noen med avhengighet? Alkohol, stoff, medisin, spill for eksempel. All avhengighet er grunnleggende lik og kan behandles. 12-trinn-kurs og kompetansesenter i Bergen kan hjelpe deg ut av avhengigheten. Det første steget er å ta kontakt. Ring 08412, din viktigste telefon noensinne. 08412. 12-trinn-kurs og kompetansesenter. 12-trinn.no. KLP-medlemmer er faktisk ikke helt på gyngende grunn når de påstår at de har eksklusiv tilgang til markedets kanskje beste forsikring. Sjekk selv hvor mye du kan spare på lån, forsikring, bank og fondssparing. Gå inn på KLP-N. Det å fikk kjenne oppfører, det har aldri vært min stil. Så vi dro på harrytur til Sverige uten å ha ferieklær. Så tar vi en liten overspesiell, så fikk vi motorkrøll. Og tallet nådde opp med klasserommet fullt av bacon. I gamle dager gjorde man
Gruppe.